Hvor befinner vi oss nå, Jakob? Nå er vi inne i den mørke hule. Det er litt av noen muskler, du må spise mye grovbrød. Ja, jeg spiser mye grovbrød. Det var det jeg visste. Nå skal vi ta over, nå skal vi gå over med båten. Det her er vi båten, det er onkel min Ståle. Onkel Ståle, vi må over med båten til Hades. Dette er Hercules. Han er verdens sterkeste mann. Han vil ikke slippe opp i båten, han er. Men det kan jeg fikse. Jeg kan slå deg med en seig torsk i trynet hvis du ikke oppfører deg. Han mener det. Han er jæskla så sterk. Han spiser jo mye grovbrød. Det er de spøkelsene til Hades som jobber mye. De ser ikke særlig skummel ut. Ja, men det er de. Bare se her. Husj, husj! Vekk med dere! Varmt! Ja, nå går vi da. Hei! Hvor tror dere at dere er ferdig den? Dette er Hercules. Nå må du være snill med Hercules. Han spiser jo mye grøvbrød, akkurat som deg. Jeg tror du ikke noe på det, kanskje? Nei, jeg tror ikke på denne bøtteknotten spiser noe grovbrød, ja. Han er jo så seig. Ja, det skal vi bli to om! Kom her, din oksefilet, din myggsprøy! Hjelp! Hei! Hva er det jeg ser som foregår her, da? Hva er det jeg holder på med her? Dette er Hercules. Hercules. Sønn av Zeus. Zeus og dus. Ja, det er meg. Og jeg kan løfte denne fyren rett opp. Ja. Du er jo sjef for å spise mye grovbrød. Ja, det er jeg. Og nå forteller du meg hvor de hemmelige testikler er. De gulleplene. Jeg kan ikke fortelle deg rett ut. Jo da, det kan du altså løfte deg som han er. Nei, han mener det. Hjelp. Ja. Men jeg kan hjelpe deg til å finne gulleplet. Men du må hjelpe meg først. Du må vaske hele hula mi. Det er sånn vi gjør det her. Det er sånn gutta krutt gjør det, da skal vi faen med spise grovbrød sammen også.